I Åsgård ligger gudenes borg Valhall, hvor alle vi esene bor. Men bortenfor regnbuebroen Bifrost og utenfor Midgard, der dere dødelige mennesker holder til, langt bort I de mørke fjellene ligger Utgard, hvor esenes argeste motstandere, jotnene, bor. En gang var jeg, Loke, esenes kloke hode, ute på vandring med selve gudekongen, min blodsbror, Odin og hans følgesvenn, Høne. Vi var kommet farlig nær Utgard og jotnene da vi bestemte oss for å spise. Nå har vi holdt på å koke denne oksen I flere timer, men kjøttet jo like rått. Det som skille at det går så trått med kokinga, men lar dere meg få et med mett, så skal dere bli rå med å få kokt oksen. Nei, vet du! Det har du mitt ord på. Sånn, nå jeg mett. du din! Jeg skal lære deg! Du, vi skulle kanskje ha hjulpet Loke. Og han klarer seg nok. Slipp meg ned! Og hva får jeg for det? Hva du vil! Hva jeg vil? Ja, hva du vil! Bare sett meg ned! Hva har du å tilby med til gjengjeld? Så, det deg, kjatse. Juling skulle du hatt. Hadde Odin visst at det var en simpel jotun vi hadde med å gjøre, ville han ikke visst noe om nåde. Men Odin ikke her nå, så jeg råder deg til å klappe igjen brødkverna. Pappa! Pappa! Jeg har fått det vorte på nasa! Se her, pappa! Hører du? Hadde du bodd I Valhall, så ville ikke det vært noe problem. Hva mener du? Nei, jeg mener, vi har jo eplene til Idun. Eple? Ja, altså, Idun var en gang ute for å plukke frukt og bær, og da han kom hjem hadde hun med seg noen merkelige epler. Ja, de så akkurat ut som vanlige vilde epler, men da hun ga ett av eplene til dikteguden Brage, den gamle sulliken han mannen har,
forsvant rynkene hans som dugg for sola, og hår vokste ut på den blanke isen. Odin spurte hvor hun hadde funnet denne skatten, men den dumme gåsa kunne selvfølgelig ikke huske hvor hun hadde plukket dem. Odin sa vi måtte være ekstra forsiktige med de eplene som var igjen, så Idun fikk i oppgave å vokte disse. Og hver morgen gir hun gudene en bit av eplene, slik at de skal kunne holde seg unge og sterke. Kjærlighetsgudinnen Frøya, den vakreste av alle gudinner, og hennes mann Od. Frøyas far, fiskeguden Njord, og hennes bror, fruktbarhetsguden Fløy. Den gode Balder. Og Brage må selvfølgelig holde skjønnhetspleien ved like. Tordenguden Thor og hans kone Siv med gullhåret. Krigsguden, den enarmede Ty. Hjorten Mime og Odins kloke hustru Frigg. Hans følgesvenn Høne, ja til og med gudehøvdingen må spise av Iduns epler. Pappa, jeg vil ha de eplene. Hører du? Jeg vil, vil! Ja, der hører du, Loke. Vil du komme helskinnet herifra, så må du hente eplene. Ja, men altså, det går ikke. Idun våker over eplene. Ja, så får du ta med hele jenta. Skade vil ha de eplene, forstått? Ja, slapp av.